Dette er en nasjonal nødsituasjon. Vennligst vent på instruksjoner mens vi er i ferd med å slå alarm. Vanlig programmering er nå suspendert til denne meldingen avsluttes. K17PXV, kjent som Plaxia-viruset, har infisert halve landet. Vår regjering måtte sende ut evakueringsordre for de gjenværende menneskene til øyene, da dette vil være den siste sikre sonen. Ifølge EU sin statistikk har viruset fått mange av Øst-Europa til å falle. Norge er så langt i kaos. 2/3 av infrastrukturen og 57% av bygningene nasjonalt er ødelagt. 43% av TV-tårnene våre ble reidet av de infiserte ifølge arbeidsgruppen vår. Per nå er denne sykdommen den mest livstruende situasjonen så langt. Plaxia-viruset er ment å bli tatt ekstremt alvorlig. Det er bekreftet at episenteret for pandemien er Sørøstsiden. Vår elskede leder har tatt lais og han burde være trygg. Imidlertid synker antallet verdensledere i et alarmerende tempo. Strømbrudd har skjedd over hele verden, og skal dette TV-tårnet bli reidet, vil signalet bryte av strømbrudd i flere områder nasjonalt vil oppstå. Vi håper å sikre resten av landet, men så langt er deler av blokaden som er bygget over hele Norge brutt av de smittede. På grunn av svært farlige antall dødsfall eller savnede 2,6 millioner er døde eller savnet. Hvis du vil kjenne en person med denne sykdommen, bør du legge merke til feber, svette, diaré, rennende nese, hodepine, muskeltretthet, magesmerter, kortpustethet, hoste, oppkast blod, ekstrem tørste, høy kroppstemperatur, slør i tale, og tegn på dyrisk atferd mot ubøyd. I sjeldne tilfeller opplever folk leddsmerter, anfall, søvnløshet, blødninger, og det verste er også total organsvikt. Hvis noen har disse symptomene, må du avlive dem eller på annen måte, evakuere umiddelbart. Å nekte å gjøre disse handlingene kan skape en større trussel for deg og din familie. Hæren er underbemannet, og det kan hende du ikke får svar hvis du prøver å ringe etter hjelp. Ha nødvendigheter inkludert. Mat distribuert med deg i 25 dager for ditt krisesenter. Legg merke til at Plaxia-virus sprer seg gjennom luften, så det er sikkert å bruke maske, ellers får du viruset og dør. Vær også oppmerksom på at Amerika ikke hadde en sjanse til å få det til å kollapse og verre, mange land kunne ikke engang beseire sykdommen heller. Økonomien vår er falt raskt på grunn av mangel på ansatte og arbeidere. Skal Plaxia-viruset forverres, så kan dette landet falle. Følg med og vær på hva. Regular programming is now suspended until this message ends. K17PXVI, known as the Plaxia-virus, has infected half of the country. Our government had to send out evacuation orders for the remaining people to the islands, as this will be the last safe zone. According to EU statistics, the virus has made many of the Eastern Europe fall. Norway so far is in a state of chaos. 2/3 of infrastructure and 57% of the buildings nationally have been destroyed. 43% of our TV towers were raided by the infected, according to our task force. As of now, this disease is the most life-threatening situation so far. Plaxia-virus is meant to be taken extremely seriously. It has been confirmed that the epicenter of the pandemic is the southeast side. Our beloved leader has taken shelter, so he should be safe. However, the number of world leaders is declining at an alarming rate. Power outages have occurred worldwide, and shall this TV tower be raided, the signal will break, and blackouts in more areas nationally will occur. We are hoping to secure the remaining of the country, but so far, some of the blockade built throughout Norway were broken by the infected due to highly dangerous numbers of deaths or people going missing. 2.6 million are dead or missing. If you want to know a person with this disease, you should notice fever, sweating, diarrhea, runny nose, headaches, muscle fatigue, abdominal pain, shortness of breath, coughing, vomiting blood, extreme thirst, high body temperature, slurred speech, and signs of animalistic behavior towards uninfected. In rare cases, people experience joint pain, seizures, insomnia, hemorrhages, and also, the worst part is, total organ failure.
If someone has these symptoms, you have to euthanize them or otherwise evacuate immediately. Refusing to do these actions can create a bigger threat to you and your family. The army is understaffed, and you may not receive a response if you attempt to call for help. Keep essentials including food distributed with you for 25 days for your shelter. Note that Plaxia spreads through the air, so wearing a mask is certain, otherwise, you'll get the virus, and then die. Also, note that the Americas didn't stand a chance making it collapse, and worse, many countries couldn't even defeat the disease either. Our economy rate has declined rapidly due to staff and worker shortages too. Shall the Plaxia virus worsen, then this country could fall. Please stay tuned and be vigilant.